Ikke den bare meteor. Meteor. Hva startet filmen med det? Meteor. Oi, det var veldig stygg. Ja, du er alltid stygg sånn. Nei, jeg kødde. Nei, jeg kødde. Du, kan du finne coveret til videoen? Jeg har veldig lange armene. Ok, da. Ok, det her er den filmen vi skal se i dag. Den skal vi se i dag. We are gonna watch this movie today. This movie. Den var det i 3 timer. Den var det altså i akkurat 2 timer og 58 minutter. Som er 3 timer. Og det er action sci-fi-film, som er aldersgrense 15 år, og språket er engelsk, tekst norsk, dansk, finsk og svensk. Var det der nødvendig? Ja! Let me lick on you, ikke spør. Du skal få det. Sanna er skummel. Sanna? Sanna. Ja. Fetch! Skal du lage den så sent? Turing Mullings har lagt meg om 3 timer, sier Aksel. Yo, hey ho! Lager den faktisk nå. Faktisk så bestemte vi oss for å lage den nå i stedet for om 3 timer. Har du sluttet å sitte på meg? Nei, jeg sitter faktisk ikke på det. Ja, men du heng på meg! Din jævla henge, oi! Unnskyld! Hun sa meg glad i meg! Have fun, good luck. Åja, oh, det er det du sier. Hei, Markus. Jeg snakker med deg. Au, jeg slår meg selv. Ok, sånn at du feiler kraftig. She fails. Nei, jeg gjør det faktisk det. Skal si hei. Kan du slutte å slå til meg? Jeg slår deg til da. Yeah. Hei, Markus. Hei, alle Sannes venner. Jeg skal bare si hei fra Sanna. Fordi at hun klarer ikke å si hei selv. Og så skal jeg si hei til Jean, og så skal jeg si hei til... Nei, faktisk kan ikke jeg si hei til Jean, for han er engelsk. Eller han er faktisk japansk, med andre ord. Hei. Si jo hei og gå sammen, altså. Det der var en klem. Oh my god! Det der var en sånn... Det var en blobbeklem. Ja, det var bare du også blobba. Blob. Uansett. Det der var veldig random. Nei. Hei, Markus. Jeg tror jeg har sagt det der et par ganger. Hvem andre du skal si hei til? Det er bare dem til å snakke med på en sens, så dem er de heldige vinnerne av et hei fra den veldig populære Sanna. Sam, jeg heter ikke Sanna. Jeg har ikke rettet håret i dag. Se, jeg har ikke rettet håret. Og Sanna har ikke rettet håret! Det er skandaløst. Det går sånn ut der, og så litt sånn ut der, og så bare, ja. Eller jeg rettet håret mens jeg badet. Så håret ble... Håret, au! Jeg stakk meg selv i øyet! Hun stakk seg selv i øyet! Jeg sa det jo. Jeg knew. Så det er kanskje skjønt. Dere skal få lov til å ikke se på det stygge håret mitt, sånn at dere ikke... Nå skal jeg gå og hente samehua di! Åja. Jeg skrev åja, sa du som jeg sa åja, så egentlig skulle jeg si noe annet, men så sa jeg ikke noe annet. Hei på deg, jeg er på Facebook. Dette er en mobil. Og det skulle stå kjærlighet her. Men det gjør ikke det lenger. Fordi at klistermerket er veldig dårlig. Jeg tok den på meg feil vei! Nå skal jeg skrive noe kult til dere her. Lenn, desu. Desu. Nei, dette må bare lade litt. Sånn da. Skjøp da, vi er på gutten. Vi sa hei, for faen! I don't care! Se, her er Lenn. Han liker hos Anna veldig godt. Det vet jeg. Lenn. Han liker meg ikke like mye godt som Erlend gjør, tror jeg. Jeg vet ikke. Kanskje Lenn liker meg mer. Jeg tror han faktisk gjør det, for jeg liker å sove med han om natta. Det var viktig informasjon for meg. Mm. Forresten, dem som gjerne ville vite det, så er altså tegnebrettet mitt. Så svært! Ja. Jeg må til og med flytte meg! Så svært er tegnebrettet mitt i forhold til meg og samme. Og det er ganske svært. Så det er ganske stort. Og du kaller meg random, du er... Så det er ganske svært. Skort. Skort. Nei, altså. Jeg sitter med samme lua. Jeg har sagt hei til Axel. Axel. Axel, enda. Jeg er kjærlig. Kraftig kjærlig.
Se hva, jeg har en kraftig sjælhøyd. Jeg liker ikke. Jo. Ja, sett! Du vil ikke slå meg! Du må sende på ryggen. Det gjorde veldig vondt. Nå skal vi se en film som var i 3 timer, men først må vi bare filme i 10 timer til, holdt jeg på siden. Nei, jeg vet ikke 10 timer. Vi må filme 5 minutter til. 5 minutter? Det er ganske mye! Uansett. Sånn, da kan jeg forslå det. Nei. Hva faen var det for noe? Det var en han, en han. Oh my god. Nå lager jeg en film, og den skal en engelsk person få se, og så skal man bare... Åja, det er sånn dere høres ut. Det der var veldig fint. Hei og lolololala, hei og lo... Dette er den samle med! Hallo! Titt deg! Uansett, det lå en lapp på gulvet. Tess. Dette er den lappen som lå på gulvet som jeg tilfeldigvis tråkket på! Nå tar jeg mobilen! Jeg tok mobilen til Osanna. Det er mobilen til Osanna, hvor er et bilde der? Det kan du ikke se fordi at det er svart skjerm, uansett. Hei, Anna! Oi. Jeg ser det på å skrive inn. Der er bildet hennes. Se! Se, man kan ikke se det. Jeg har dialekt, dialekt, dialekt. Osanna har dialekt! Oh my god, han har dialekt! Der er Ellen. Nei. Man ser bare håret hennes. Der, ja, der er det. Sånn søte duden, ah, I'm coming to take you, ah. Det der, oi, klokka, 0000, noen tenker på meg, ah. Jeg tenker på meg selv. 0000.no. Uansett, jeg vil ha, jeg når den ikke. Sånn, jeg når den ikke. Vi når ikke. Hallo! Jeg har ikke vært. Au! Er batterien din? Ja. Jeg har lange armer, fordi jeg har en lang arm. Blacksprut. Jeg har en lang arm. Og sånn er en blacksprut. Nei, jeg har en lang arm. Jeg spiste på en tyggis der. Åh, jeg må si hei til han der bare i engelsk. Say something, something, something. Ok, so it's 7, 31, 32, 33. Hi, Jean. I'm saying hi. With unstraightened hair. She said hi. Oh my god, I said hi. Oh no! Oh no. Det der var det veldig randomt. Der var det nusselig, Sanja. Sanja? Sanja? Fortell meg en ting! Det er Sanja. No. Jeg skal ta dem. Det ser helt beautiful ut. Jeg ser jo sånn her, og så gjør jeg bare sånn. Da ser du ut som deg igjen. Ser ut som meg igjen. Ser ut som Sanja. Hihi! Uansett! Jeg har duct tape. Duct tape. På headsetet mitt. Se. Det er det dere er god for. For at hvis jeg tar av den her, blir headsetet mitt ødelagt. Og hvis det blir ødelagt, da blir det jo sånn å sur på meg. Det er sur på deg? Jo, hvis jeg hører på musikk. Åja. Hvis jeg hører på sånn, Castle in the Sky musikk, da blir du sur på meg. Nei. Kattelinska! Du, forresten, husker du den sangen der? Ja, nei, for jeg har det glemt helt. Skal jeg finne den til det? Osanna har glemt sjanger bare. Husker du ikke det? Jo! Det var min, din og Elisabeth sin favoritt. Kattelinska is a place in my mind, no one knows where it hides. Så det er fantasy, og alt ble helt svart. Det er min skyld at se i inbox på Spotify, det er ganske fantastisk. Hospital. Jeg håper virkelig ikke at det er familie som den sikte. Do you wanna fuck? Do you wanna fuck? Yes, I actually wanna do. Ah, jeg kliser det. Load. I'm very random. Random! Har du lyst til å høre på den sangen i stedet? No. Jeg tror det er så pink pup der. Det gjør jo det! Pink pup som er... Pup! Jeg skal ikke gjøre det på online. Nei, det skal du ikke. Bare. Ja. Jeg ser ut med den.